hopp, vilda gameplay är det. Mm. De måste ju ha på musik där. Och spela den. Bara så uppspela den. Du kan inte ha musik när du är på YouTube. Minecraft-musik? Det måste jag. Det är fast så mycket commands som jag aldrig sett för. Jag kör det. Stick in sen. Du går skriver slash workbench så får du crafting table. Ah, jag kan bara teleporta till Nether. Visst du det, Helge? Kan man det? Jag kan teleporta det lite. Ja, utan portal? Ja, ja. Det går. Jag visste inte. I didn't know that there. Jag bara sånn det. Jag är med på streamen du. Jag är med på streamen du. Ja. Ser du vad du spelar? Dreamy. Det har jag aldrig sett för. Det var bara något nytt. Skjer da loot? Åh! Amalie? Amalie? Det er en vending. Det er en vending. Hva for noe? Jeg fikk det. Ja. Ja. Det enda var noe skjedde. Sånn. Helge? Ja? Ser du det her? Nei, se. Det er ingenting her. Det var brått der, ja. Ja, her. Å, jeg har fått huset til Helge. Der er det. Er det ikke på båten du finner sånn... Eldre-dreier? Du skal jo finne sånn her Ender-dreier der, tror jeg. Vet ikke, ja. Ja, den er på en spesiell plass. Så her vet du, er det ting. Legge streamen her, hva? Ja. Frame zero. Stann. Hon spanar långt ut i hyttigheten. Det er mye dyr, Mads. Ja, se hva ikon er da. Ok. Fireball. Kan du skrive bare fireball?
Jeg tenkte vi skulle gjøre noe chatten litt mindre. Chatten, jeg vil kalle meg det. Chatten selv, bare. Nei. Ja, hallo, Cartman. Legger jeg på streamen, eller? Eller er det bare med? Ser som det er... Alle ser mobs her, det er Helgepitom. Helgepitom mobs. Oi! Helge! Oi! Hva er det du har? Hva er det? Ta nå. Ser du så her? Ja. What? Se babyen. Helgepetom, kaller jeg for helgepetom. Der er ferdig hans. Helge, kom her. En sånn torden. Du skrev... Hva var det? Du skrev lightning. Hvordan var det du skrev det igjen? Jeg husker ikke. Skråstrek lightning. Det var bare det. Ja. Det var ikke sånn det. Huset mitt! Er du live nå, altså? Hæ? Er du live på YouTube? Ja, jeg skal være live. Nå står det at du er pause på
på din. Vi skal inn og se nå. Live! Nå blir det vel ikke pause. Man legger streamen med meg, eller? Hva ser du? Jeg ser ikke så godt, jeg. Men er det bra? Det ser ganske greit ut, da. Det er sikkert et par minutter delay, men... Så hører man... Det ser bra ut. En etasje her. Det blir. Det blir. Her skal være Warden's office, det. Her borte. Der, tror jeg. Jo. Han driver på meg nå. Smittet som en sånn korona-greie. Lone is Eve. Demonite. Hallo, Demonite. Hallo. Ja, hallo. Østjenner, vær her. Ja, hallo. Hvordan går det? Ja, hallo. Ja, hallo. Alle heter Stian Norvei, det er en av serverene. Køkk. Ja, der er den. Hva har du hivet på med nå, Kristian? Det er en sånn boble på med. Utmattelse. Sliten. Blindhet til Kristian. Nei, hva er det? Nei, da. Stjenover her. Hei, Stjenover 2. Vent, hvem er den andre personen? Jeg skal ta og fikse den av chatten litt mindre, jeg tror. Helge, det kommer en ny person inn her. Hvor er den? På? Nå ser jeg på skjermen min. Det er deres navn og mitt, og så er det en person til. Med veldig rart navn. Ja, hva er rart navn? Hvem er det? Jeg ser. Er det da en liten snik her? Oi, artig jævla mørkt her. Hva har skjedd? Det er en som subscriber på kanalen. Hæ? Altså, subba nå. Det var en piske, tror jeg. Subscribe på kanalen. Tusen takk for subscribing.
Nei, det er kalkulator innpå der nå, så. Ja, jeg så det, men det er mye sånne rare comments. Jeg tar vekk denne. Der er jeg ferdig. Så, ja, hei. Hei. Det går an å gjøre valuta òg. Ja, du kan selge ting. Hvis du har noe i armene, så kan du selge, tror jeg. Men jeg vet ikke hvordan, helt hvordan den funker ennå. Ikke sittet meg helt inne. Men jeg la dette. Oi, nå legger jeg. Oi. Oi, nå skjedde det noe! Hva trykte de på nå? Chunks. 16.000 blokker have been changed. Ja, forsiktig med chunks her nå. Hva jeg gjorde? Vismelding. Nei, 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 nei. Hva var jeg trykte? Fjernmelding. Hva var jeg trykte på da? Faces var det. Jeg trykte på faces. Hvis jeg trykker på... Skjønner ikke helt det. Kan du hjelpe? Oi! Jeg fjerner! Ja, fy faen, nå ser jeg igjen. Helvete. Fjerner! Det var cheese som gjorde det. Den er hul, Helge! Den er hul! Det går an å gå inn i den. Bare lag sånn hål inn. Nei, nei, nei! Så her. Jeg står oppe på toppen. Herregud. Ja, fjern hele dritten. Ja, hvordan er det da? Jeg vet ikke. Skal putte TNT inn hit. Så lager jeg driten. Ja, skal vi fylle opp herlig med TNT, ja? Ja, du kommer til å sprenge hele driten her, da. Nei, du skal ikke fylle opp med TNT. Da sprenger du alt på siden her, da. Du skal få lov til å ta vekk alt. Vær så god og sett i gang. Hva faen er det da? Ja, det var ikke jeg som gjorde det. Skal det rise? Hva? Nei! Jeg er ferdig, altså. Jeg er ferdig. Med knappe! Jeg må kunne ikke fjerne meg sånn, så gjorde jeg... Hva skal jeg mene, hva? Og du har gjort det ond der, jeg. I helvete, oi. Jeg er noen dette i langt ned til. Hva er det igjen, hva? Gud, nå legger jeg her på serveren her, altså. Ja, men hvis jeg bytter til noe som ikke kan henge i lufta. Hvis jeg bytter til luft. Der, ja! Ta-da!
Oj fan, det hålet gick långt ner. Ja, det gick jävla långt där. Hittat mig. Du är enat med en mål. Jag har jobbat med att få veckan. Gå og lek dere på en annen plass. Her skal det være i fengselen. Hvis de andre suksessfull i film, 3258 blokker. Ja, der er kick. Hvor var det han gjorde det? Åja, med TNT. Han tenner på! Nei, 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 nei! Nei, nå klikker serveren! Fy faen, altså, det er mulig. Ja, nå kan det være... Freeze. Kan du gjøre det? Fjern TNT-en! Der er røkkeholdt. Nei, hva som skjedde? Du får ikke sprenge alt om gangen, tror jeg. Ja, jeg kan faktisk stenge av den TNT-greia vi. Jeg skru den på da, så vi kan sprenge bort. Det kan jeg faen det. Jeg må skru den på igjen. Jeg tror den stender ikke på. Står den på en? Står den på? Nei, det står på noe sånn at vi ikke kan sprenge ting som over sjølever. Hæ? Nei, den står på en. Jeg mener på at den står på, ja. Hvordan ser det ut nå? Hallo Helge, satan, det var lenge siden. Føles i hvert fall slik. Hei, Bjørnes. Ja, nå glemte serveren å klikke. Bra. Følg med serveren her nå. Går det med deg, Helge? Her går det bra. Server command issued. No, say. RG, det er ikke noe tårn utenfor med det nå. Hva? Ikke på baksiden heller. Jo. Fjern det! Tanner du på det, så kveler det. Da kan du se ha det til den her modden din. Nei, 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 ikke borti, ikke borti, Helge. Kristian, du satt på at det går og sprenger. Nei. Kjerne! Jeg klærne. Ja. Han ble survival mod på dere to, ser jeg. Nei, han døtte på! Ok, der er survival.
Nei, det er helt greit. Det sprenger ingenting. Det går ikke an. Ja, men se her. Beværingen, hva er grunnen der? Ja, han er her. Han halas. Jeg kan skru opp litt lyden der nå. Han. Hva faen? Det blir kanskje litt høyt, men... Var det høyt? Oi da. Hva er det for noe? Ja. Der! Der klikket den der. Litt sånn legne. Litt sånn legne. Fy faen, sier jeg bare. Dukka to, altså. Ja. D-O-P. Kristian, da. D-O-P. Mener meg. Oi, det forsvinner ikke, eller? Game mode. Det var sinne, gutta. Nei, nå ble jeg spectator, da. Nei. Jo. Nei, det ser jeg vel. Nei, jeg speit etter meg. Oi, nei! Elge! Hva? Jeg var så nærme kanten. Hva, du nærme kanten, hva? Ja, du kjenner ikke opp. Nei. En survival, du, ja. Du er nok av å lide nå. En overlevelse. Hva lider nå? Ugangen, deres. Nå er jeg fjernet av vattnet. Jeg tror du bare trenger å gjøre det fra toppen. Det jeg tenkte, skal jeg. Men hvordan skal du få blokket på toppen, da? Hæ? Hvordan skal du få blokket på toppen? Blokket på toppen? Men skal jeg bruke bøtte? Hva er det? Du har hatt noe sånn greier oppe på toppen, du, nå. Ja. Har du hatt noe sånn greier oppe på toppen der? Nei. Funker det? Ikke peiling. Jeg holder på å hette her. Er dette her kjent noe av året? Bjørnis, er det der? Halla, Saksjonen, det gjør tjent ut til vann. Det var kuka vannet. Jesus gjorde vann til vin, ja da, så Kristian, du gjør det en det til vann. Ja, du skal få lov å fjerne denne dritten. Ja, fjern! Ja? Nei!
tenk, ni som kommer inn så er det spektater. Drit i noe, eller? Men det er for at de ikke restartet serveren. Det skal ikke være spektater nå på denne. Jeg har noe slått av spektater. Det er både ditt her nå, altså. Sånn bra greier. Ja, spektet. Ja, Helge, nå er det TNT inne i. Nei. Spreng bort vattnet. Nei! Kjerne. Jævla. Spawn, monster. Spawn antresse. Det skal ikke være på spektator-moden nå, ja. Spawn. Snooper. Spawn animals. Jo, det blir spektator når du dør, fordi verden er hardcore. Hvis det er på... Hva jeg må ha på da? Medium, eller? Nei, du har sikkert laget en hardcore-versjon, da. Nei, du kan endre på game. Vent da. Config-fila. Da er det da restartet serveren. Jeg sa noe, Helge. Rinn vattnet sakte ned. Nei. Ja. Nei, men jeg kan kikke på det senere, jeg orker ikke. Og så kommer TNT-en. Fjern TNT-en av meg. Jeg venter vattnet rundene, ja. Han tar sin tid. Jeg må ha is i magen. Skal vi prøve å tenne på TNT igjen? Tror du det funker? Nei, du skal ikke tenne på. Du skal fjerne her. Bell. Rampa. Heldig sint. Bli sint. Litt sånn sint nå. Demon Knight, hvem du er da? Er du han Jax, eller er du en annen her? Feit. Ja, da er det Jax, sikkert. Eller? Jeg er feit. Tenk å si sånn, da. Kom inn i chatten, da. Jeg er feit. Fæle, ass. Fæle.
fæl med å være i et spill, selvfølgelig. Bare ta en minutt, hvis du skal drive og skrive som selv nå. Sånn, skjul brukker her. Ja, det er bra. Lag en ny brukker her, hvis du skal drive og skrive sånn, altså. Jeg vet ikke hva bror, lillebror min sa med middagsbord her om dagen. Nei, det kan ikke faktisk ikke si hva han sa. Vi kom på det nå. Han sa, så må han ikke si det. Så sa han, det er ikke noe farlig. Så sa han det flere ganger. Ja. Kan ta maten i rinnene snart, eller? Jeg venter i flere dager nå. Kristian, det fylte 1.288 blokker. Med TNT? TP-TN. Fylte den på med T? Teleport-TN. Så left han game, da. Fy faen. Jeg kan jo styre meg! Herre gud, ass. Etter bror din, han har junior på Twitch. Ja, det gjør han. Bra, jeg ser ikke chatten, jeg vet. Etter din bror, han har junior på Twitch, ass. Ja, han driver å fortelle alt som jeg skal fortelle til streamers på Twitch, før jeg rekker å fortelle det. Når jeg kommer inn, så er det bror din, jeg har allerede sagt det. Så jeg, faen, altså. Ok, driver han å streame han da? Nei. Nei, men han er i chatten og sånn. Driver å prate med Vale med sånn da, så når jeg kommer inn, så er han allerede fortelt alt. Ja, sånn, ja. Åja, oh, faen Helge, det er vatten inne her også, ja. Ja, kan jeg se hatt på vudd din? Nei, nei. Så som det var vudd. Ikke faen å lure. Kan dere slutte å spamme meg sånne masse blokker nå? For det legger noe jævlig. Nei, jeg har ikke gjort det i. Fjern TNT-en. Nei, jeg skal prøve nå. Jeg skal bytte til luft. Åja. Oh, det er mer vaten her. Kristian, du sliter med nettet eller noe, tror jeg. Ja, Helge. Nå er jeg fjernet TNT-en. Vatten. Ja, hvordan skal jeg fjerne det da? Skal jeg bare... ja. Jeg kan ikke bare kjønne å forsvinne. Jeg kan fæle den igjen. Nei, jeg vet ikke. Jeg tror det er en blokk. Jeg tror det er solid vatten. Jeg tror ikke det er rinne engang. Du må da vete det, du da. Nei, det er vatten. Det er til bare fisk, ei, det her. Det er fisk. Det er spånet fisk. Nei, jeg går og legger meg. Jo. Jo, kom hit da. Se. Se her. Se opp. Nei, ferdig, ass. Jeg er ferdig. You're a wizard, Alos. Ja, Kristian, det er slutt! Hva er det? Helt på mange, da. Det var et hål, det. Jævlig hål, det.
Åh, hva er dere som styrer, ass? Herregud, åh, mamma. Oi da. RG, jeg bygde skyskraper av meg. Jeg bygde skyskraper av senger. Fy faen, så lenge. Åh, fy faen. Åh, det lenger. Jeg skal sjekke på serveren om det legger der. Nei, det er faktisk ikke, altså. Men han bruker, nå, jeg ser han bruker jævlig med ramme. Jeg kom hit og så. Kom bort hit. Rammen er på maks nå, altså. Gud av meg, altså. Så alle sengeren, da. Jeg er ferdig. Ja, altså, fjerner jeg det. Jeg er sjokka i legget. Det er 8 FPS. Nei, ferdig. Kan dere se serveren nå? Vent, jeg skal vise dere serveren. Da må jeg inn på her da. Ser dere kanskje. Det er ikke det, jeg bruker maks her nå. Gud, altså. Ja, nå skal han gå ned. Han bruker tre... Men jeg kan ikke ha oppe, for da vises IP-adress og alt mulig rart. Oi, nå regner det hvete. Alt mulig rart. Gjør det om til NL, what the fuck? Gjør det om til NL? Kristian er sliten med Minecraften, han. Sånn. Han bare står og... Det er rart da, han står nå helt inne i monsteret. Jævlig! Fy faen, jeg skulle hatt, plutselig stod dame bak meg. Hadde held på meg, se! Jeg skulle hatt så jævlig, jeg tror jeg skulle få hjertet i par. Rart meg, ja. Jeg har jo oppdatert den, Kristine. Det legger noe sjukt med meg, altså. Gjør det det? Ja, se hva jeg legger nå, jeg. Ja, men prøv å få vekk det vattnet nå, da. Ja, hvordan de skal gjøre det, da? Jo, 2 FPS. Total byte. Ser du FPS-ene nå? Det er 14 FPS, 19 FPS. Tror jeg. Ja. Vart litt bedre nå.
Skal vi prøve å fylle alt det her nå? Ja, fylle og så fjerne. Bra, gjør dem til blokk og så fjerne. Går du opp og så fjerne. Seriøy, det er neste måten å gjøre det på. Går de å lage så høyt sånn det her nå? Jeg vet ikke om det går noe fylle så høyt. Sånn jeg skal gjøre. Ok, hvis jeg går på toppen da, så skal det gå. Stakkars jævel som sitter i fengsel her da, så ser det ut her nå, så bare... Bare det deg, når du kikker et vindu. Legger som faen når du kikker ut. Vi vet hva som blokk det her er. Jeg vet ikke hva som blokk det her er. Ok, spaces. Wood. Nå da. Nå ser jeg ikke chatten, jeg føler ikke på chatten. Ja. Åh, nå legger jeg. Igjen. Da legger jeg ikke med det, ser det ut som. Nei. Ja, da er jeg ferdig. Hva er det min? Se her da! Se alle her da! Se på det! Trykk screenshotet. Fy faen, se hva jeg legger meg med. Oi, her. Vet du hva jeg legger? Nå hadde jeg helt på å ramle ned enda, ja. Ser du? Nå hadde jeg bare vant til at jeg dot ned. Men vattnet vil ikke gå ned. Ja, men slutt å drive og putte ting inn i her nå, hele tiden. Sikkert derfor det aldri forsvinner, sant? Igjen ser jeg blokka. Ser han det blokka igjen. Ja, nå forsvinner han i hvert fall vattnet. Ja, altså trykker du fjern da. Faen, må jeg peske inn her nå. Hvor skal han trekke kli? Blokks? Nei, så kjenner det mer vatten på toppen, da. Det er ikke vatten. Nei, det kjenner det her, ja. Jo, se! Oppå her. Nå forsvinner vattnet. Faen på tide, også. Ja, fjerne blokkene her, da. Så dritende. Det er greit at dere får hjelp, altså, men jeg ikke holder på denne øya her. Fy faen, my dirt. Det er helt greit. Åh, så mye dirt. Åh, nå kjenner fisk. Ja, fjernt det her, ja. Hjelp på. Fy faen, jeg er her oppe. Ja, hva er det her, ja? Noe du har bygd?
Nei, jeg er ikke en big nokko igjen. Faen meg, det er hev overalt. Du er så drømme. Fiks alt mulig rart. Helt ferdig. Helt ferdig. Må ha et minne oppe her nå, bare hev. Nei, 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 nei. Jeg minner om den dagen. Serveren nesten datt ned. Ja, fjerne serveren. Ja, den har datt ned flere ganger, serveren her. Men det er faktisk bedre enn hva denne her gratis-serveren, altså. Ja, jeg husker nå, jeg og du fyrte opp TNT på den serveren. Ja, men det er ikke rart du har problemer med, Kristian, når han driver og legger millioner hvis det blokker den. Ja, kan vi fylle opp blokka for noe? Nei, fjerne nå. Ok. Vattnet går nedover, eller? Nei. Jeg stopper her. Hvorfor det? Nei, ikke å legge blokka. Du må stå på den. Igjen, og så går det speed, vet du, at jeg klarer så vidt å bevege på meg. Ja, det skjedde ingenting. Ja, den der kan du ikke. Oi, nå jobber serveren her. Så er fesken, da. Ja, tett igjen på det her nå, så ikke lage sånne store blokker mer. Ja, dere kan gjøre det bort på... borte med det der nå. Det er greit. Åja, det er havet rett under her nå. Unna, nyttedags. Ja, den plukket jeg på at så var droppet. Det var ryddet opp etter det hele tiden, vet du. Men vant det i lære med seg kommenter, sa du. Ja, det er ikke min server. Jeg skal lære meg, så kommer han, så er det jo, etter gang. Nå blir det andre boller. Oi, nå legger jeg igjen. Hvorfor kom det ingenting med meg nå, da? 16 000 blokker igjen. Ja, lager du nytt igjen noe her nå? Nei, jeg har skjult noe. Ja, det er noe samme høl igjen. Ja, det var ikke mer. Det er noe ingenting mer. Det kommer et eller annet drit her nå, da. Det kom masse tre i hvert fall. Så... kan du ta fjerne? Ja, hva som skjer nå? Du har gjort et eller annet her nå. Du driver bare og spåner hit nå, liksom. Jeg vet ikke hva jeg har gjort i det, og lekte meg kommens.
Og så skrev jeg inn en, og så... Ja, men det kommer her, Helge. Jeg skrev inn en, og så ser vi rundt. Nei, skjedde ingenting. Så flyger jeg på andre siden til huset etter, og så... Faen, det er tårnet, vet du. Faen, nå kom det med her. Ja. Gjør dem til grass nå. Så fjerner jeg noen commander nå fra lista din. Det er utropstein, utropstein. Nei. Skråstek, skråstek. Faces. Og så kan det være her hva jeg vil ha. Tror jeg, det er masse rart. Ja, men ikke ha på noe mer nå her nå. Herre! Ok. Nei! Hallo! Da forsvant den. Jeg er jo survival, eller? Eller kreativ? Jeg er survival. Ah, ok. Må det stopp på commands? Fy faen, hva ser ut under her da? Kan du bruke commands på denne? Nei, kanskje. På kreativ, kan du? Ja, det kan du, faen. Eller... 9-11? Hva faen den er da? Det er politiet. Du kan ringe politiet. Ja, LG, sett noe fast. Det er på en. Hallo! Kjepe, den er rett, han gikk nå. Slutt og kuk! Det er bare troll på full tid. Nå får du kun være kreativ. På grunn av at du er pøbel. Nei, ikke gjort noe. Jeg var Christian det. Ja, jeg er Christian det noe. Ser jeg han fyller noe blokket nå, ass. Nå ryker han det, ass. Plutselig fylt 300.000 blokker. Ja, sikker på det. Kjempe, det er det. Det ser det med en sånn svær klump i lufta. Sikker på det, sånn der pøbel. Ja, få commands da. Nei. Jo, skal være snill nå. Jo, nå går jeg langt bort. Nå er jeg borte med TNT-bygget. Ja! Og så har du lagt ned fylt av blokket her nå. Det er hvor? Nei, hva jeg tror... Oi, se hva det her er. Jeg sa hva han i sted. Det er sikkert lagt massevis under den nå.
motion radius. Fart her, da. Sånn. Adding claim. Sånn. Hva er det F-en, kanskje? Jeg er ikke så at meg. Tror du det er noe gris, altså? Det er venstre. Du fylte opp med TNT, er det noe? Nei, trykk på chatten da, ellers. Så dere er ikke med. Kristian, det! Hamler han, ikke gud. Oi, jeg er ferdig med noe, ass. Ja. Ok, da. Restartet nettet? Ja, han sliter med nettet nå, eller? Sliter med nettet? Merkelig. Hæ? Ja. Hvorfor det? Nei, da må jeg hive PC-en. Det er en TX-halas som driver og bruker veldig mye VAD-mesh på en server her. Jeg tror vi sier at de har restartet nettet for en problem, så sier jeg hive Xboxen. Kjøp på ny. Hva er det du driver på med? Nå kom det masse folk. Vent litt da. Ja. Ja, ei. Kristian, det er i hvert fall artig, ser jeg. Fy faen, ass, jeg bare. Jeg er helt ferdig. Kristian, det er aldri artig så artig for han. Helge, nå skal vi restarte nettet. Ja. Bare restarte. Ja. Ja, du må huske å gi meg sånne commands, da. Nei, det føler jeg ikke. Sant, i savne commands, da, ok? Ikke noe å gjøre på uten. Nei, ikke noe å gjøre på uten, nei. Det blir ikke bacon, Kristian, det. Det blir ikke bacon, nå. Ja, Dexil-kjernen, takk. Hva faen er det for noe? Bacon, det er bacon. Kan opp og se hva pøbelen er på. Det blir ikke sånn selvmordshopper, jeg. It's my own, it's my own. Så han stakk av nå! Så han stakk av meg! Så han stakk av meg! Jævla pingle, ass! Feig er det. Pøbel.
jeg sikkert dra den inn på Discorden her, ja. Kraftig ingen. Det var råk ikke se. Se noe som ikke tar opp den. Ja, noe som ikke tar opp. Ja, nice. Ja. Der. Der var det vinduet. Ok. Jeg hører ikke, Alas. I don't hear you. Hvorfor er det så... Litt rart vinduet, men... Ja, ja. Chatten her nå. Chatty, om at den dukket opp. Hva er det? Der. Og så. Det er slik at tekst er forsvinnet. Hei, ta... Stem chatten, hei chatten. Der forsvant vel alt? Eller? Ja, der er jeg ferdig. Og så fæl ut av serverene. Det går ikke an tenne på. Det er ikke noe sånn... Et eller annet... Fail fire damage. Det er et eller annet noe gjort her nå, tror jeg. Ja, der i... Netherlands. Skjøpte deg til... Christian, det... Ja. Ja! Du er jo sprenge her. Fyll opp med så mye du kan, jeg. Med TNT. Sånn sprengt nå. Hahahaha.
Ja, jeg hører det ikke, Alas. Åh, må ha på lys her. Jeg sitter her i kolmer. Kulemørkt. Så går det delay. Delay in var så galt på Steamen. Kan du hjelpe meg her borte i mørket? Oi da! Tatt alt, Kristian, der, så... Faen, så mørkt det var, da. Jeg var mørkt meg med. Jeg måtte ha på lyset. Ja, skal vi se. Det ble mørkt hos meg også. Ja, her spåner jeg meg en halv HP, Helge. Ja. Kreativ. Ja, ser du ikke... Skal vi hit, du er? Mm. Det er bare... January til helge. Fann feil. André var sprengt. Kristian, du driver og sprenger. Ja, jeg har ikke kommet en siden nå. Jeg skal få... Jeg kan få lov her nede. Her kan jeg få lov. Jeg kan ikke gjøre det der oppe. Det. Hvorfor driver Kristian da livet og kommer ut til? Nei, men det er på grunn av at han sliter meg av han et eller annet. Ja, nå må laste den i versjonen, da. Jeg tror ikke det hjelper meg. Det legger sikkert. Jeg er jo noe lite FPS, da, men jeg gidder ikke å gå ut og inn for det, ens. Ja, akkurat nå sier 60 for deg, da, gud. Med 20,
Skal vi se FPS-en henne? Jeg er ikke oppe i hjørnet. Ja, trykk på Escape, og så Options. Innstillingen, ja. Ja, og så går du inn på video. Ja. Altså andre. Den der? Den helt nederste høyre. Nei, nederst. Ytelse? Nei, lenger ned, lenger ned, lenger ned. Der, ja. Den. Nei, ikke ytelse. Nei. Den, ja. Og så... Vis er... Hva er på andre? Video. Hva er på andre? Ja. Ja, ja. Og så vis bildefrekvens. Der. Hvor du ser det nå? Så bare ta bort det her nå her. Ja, der oppe, ja. Sånn, ja. Jeg er 19, jeg er ikke et eller annet. 19? Hva faen? Har du mye? Har du mye oppe her? Hvor mye kan han på her da? Oi. Ubegrenset. Oi. Stille. Høyeste FPS. Men ja, da gikk han opp til 30 noe. Tror jeg. Lager ikke blir instakicket med noe Java-feil. Å ja, det er sånn Java-feil-melding. Det er sikkert noe du glemte å installere. Så du ikke er her på PC-en din. Det kan være et eller annet. Men det kan være lurt å sjekke innstillingen din i Minecraft, da. Oi da. Der kom det masse til ende. Ja, Helge, vil du ta den på? Jeg er i spectate-mode nå. Ah, ja. Ja, nå er ikke spekket. Oi! Oi! Så, den legger jeg ikke nå? Nei, ikke bare med heller. Merkelig. Jeg dropper bare sånn 10 frames. Da legger jeg. Så de opp til andre verden. Ja, det gjør jeg. Eller i spån, nei, i kreativ, ja. Ja. Fint faen hva du gjorde. Hva faen med det her? Så kjem Kristian du tenner på. Eller var det du? Det var jeg. Faen, det er ikke 10 år sprenger, hæ? Hehehehe
overload på serveren. Nei, jo da. Can't keep. Ja, der kom det en liten overload. Liten overload på 113. Men det er ikke galt da. Oi, nå legger jeg meg med. Det er kommet en liten overload nå, ser jeg. Ja, nå kjenner jeg. Oi. Server closed. Der forsvant den. Att du kan viska för det där ge. Ska vi bara fylla dem här med mappen. Men sånt är inte så tempo. Nej. Får sprängt här i servern. Det är helsike. Jag hoppas du lagar det servern. Jag ska göra det nu. Nu. Eller jag är hemma för så vet säga väl. Här en kopi från igår då. Från igår? Ja. Da må jeg gjøre alt på ditt igjen. Faen, det er det fengselet borte. Alt er borte, Pornhub-tårn er borte, og flatmarka er borte. Nei, save ikke du i sted da? Nei, jeg skal restarte serveren litt da. Jeg skal legge inn på den her filmoppen der. Sånn. Nå kan noe gjøre, hva faen noe vel. Ta med? Ja, nå må jeg save, altså. Helge, får du opp livestreamen min, da? Ja, det er den. Kobler seg til. Kobler til server? Ja, det er å spåne area her nå, ser du. Her stod at du saver i sted, ja. Ja, det husker jeg. Når jeg holdt på meg etter at jeg er skummelt, så saver du på med meg en gang. Nei, spånet til skjeven. Nå kan dere gjøre på akkurat. På meg? Nei. Men nå er ikke jeg opp heller, tror jeg. Eller? Ingenting er det at spiller noe opptatt bakken. Nytt map? Nei, det er ikke nytt map. Nei, vi spawnet til skaven. Det skjedde med meg og tidligere. Ok. Jeg husker ikke helt hvordan jeg fikk det til meg. Nei, men nå er det, ja, det er på grunn av den nye settingen jeg satte. Ja, det er bare devet da. Ja, som du spawnet i huset nå. Nei. Nei! Nei. Oi da. Jeg vet ikke hvor mye han er. Hvis de spåner noen her, så kan jeg ta. Ja, da har vi kanskje mistet her. Mann i faen. Nå igjen. Jeg skal sjekke, Ante. Ja, det ser ut som vi mistet, ja. Hallucinken. Vi kan prøve å legge den på nytt igjen, da. Jeg har tatt hus. Er det gøy? Det var et hus, ja. Vent! Nei. Jeg trodde det var her når dere har bygd før, jeg. Vent, her er jo du har vært før. Det husker jeg. Du skal nå finne hvis det er sånn digert opplegg. Det vil ikke være så vanskelig å finne. Nei, nå er jeg med jungeren. Det var ikke noe jungel i nærheten av oss i hvert fall. Nei. Det var en sump der vi var. Helvete. Gud, så serveren jobber da.
Ja, nå finner jeg ingenting. Helvete. Helvete, huset er borte. Fengselet er borte. Kai er borte. Fornøptårnet. Jeg kan prøve å restarte og så legge inn mappet på nytt igjen. Gamle mappet, eller tess jeg hadde i går. Se om det går. Helt andre, eller noe. Må ikke ta her av den, altså. Der er en, Martin. Der er en. Jeg prøver å restarte. Det tok sikkert ut. Hvis de andre har spurt om å teleportere til alle sammen, hva faen? Stod det? Hva? Ja, når jeg skrev TP, så stod jeg, Kristian, du har spurt om en TP. Og så sier jeg, nei, det var jeg som spurte. Se hva den kommer nå. Åh, det funket! Alt er borte nå! Hver gang vi leker meg til en TM, hver gang! Ja, men det er så teit når C-game-opplegget på serverne, altså. Nå kom det opp på XSplit med meg. High CPU usage. Oi, sånn. Upsi. Nei, jeg er i fengselet. Men for å si det sånn, det er ikke vegger enn noe. Ja, men jeg kan prøve å legge inn. Jeg la inn til gamle fra i går, så er det. Vi skal se om det. Ja, men Pornhub-greia er borte. Jeg skal prøve å legge inn andre. Kosa jeg jo nå. Det var bare huset mitt, så var det. Bare huset ditt, ja. Ja, ditt sitt var ikke det. Fy faen, så jeg bare... Åh, hva vi skal gjøre med han, Kristian, det? Det er den dere to som er ødelagt, altså. Hvis det er ødelagt, det. Nei, vi? Det var du som tente på. Nei! Jo, det vi har videoproof på streamen. Nei! Jo, jeg har klippet. Jeg har klippet ennå. Er serveren oppe nå? Ja, nå kommer den opp her nå. Vær snill. Ja, jeg daua. Jeg spånet opp i huset mitt. Gjorde det? Oi. Tårnet mitt er her. Pam. Helge? Ja? Jeg tror ikke kjønken lastet inn, ass. Nei, men du må... Jo, det er. Du må vente. Jeg teper dette med. Saved. Saved by the bell. Åh, Gud. Ja, men da har du har en ekstra lagring, sant? Ja, nå er det lagret. Altså, du har to? Ja. Du har to lagringer, så nå kan jeg tulle. Vent. Ja. Hva var det jeg brukte igjen da for å få opp til vattnet? Det var det, ja. Fy faen, altså. En gjeng. Hei, Kristian. Men det går utover streamen av at dere driver og bruker så mye skjønt, så legg til noe. Er det? Kjell opp high CPU usage.
Bruker faen 30% nå, X-splitten. Så bruker dere sikkert 50%. Det er mye commands her nå. Øl er det. Kosa seg nå, Kristian. Rir du på den? Jeg må ta i... Jeg skulle minske denne chatten igjen, men jeg skal... Hva var det du gjorde igjen? Elge, det er flygende graser! Hvor er det andre på chatten? Språk med nettprat i stilling der. Der kanskje. Se da. Oi. Ja, det har det fengselen. Jeg har ikke tann på, hæ? Oi! Oi! Sånn farlig nå. Så Wither han da, angrip dragen. Hvorfor er jeg det? Vet ikke. Merkelig. Jeg tror Wither han drepte alt. Datt ut? I? Stoppa streamen på Discorden. Nei, gjorde jeg? Nei, nå beveger du deg. Oi da! Hva tar den på? Hva tar den på, folkens? Jeg skal bli vant litt. Nei, men legg inn her. Nå har man ikke TNT først. Ja, man har TNT, ja. Man må fylle opp hele denne her firkanten. Ja, Kristian, du tente på. Idiot. Nei, det var dragen. Så jeg prøvde å tente på. Ja, det var sikkert dragen. Hvis du kommer for nærmere, så tenner jeg vel på, vet du.
Ja, det blir deres død. Ikke min. Se alt den der. Dette må jeg ta printscreen her, ass. Gud, da man er. Men henne på YouTube da, da ser noe alt der nå. Nå må jeg jævlig på do. Ha det fengsel! Jeg lurer på om serveren kommer til å sprenge noe. Nei. Nei. Tror du det? Vi er ikke på Twitch lenger, Gisse. Det kan de aldri forstå. Ja, hvor det går her. Skal vi se. Stod du save i sted? Ja, jeg save i sted. Skjer det et eller annet. Faen, så kan vi jobbe her da. Sliten å slå her, vet du. Gida, men. Så må vi bort til huset til Kristian Dø og legge litt der. Gida, han er da, Kristian Dø, ja. Han sitter og venter på smellen. Det skal smelle, og det skal smelle. En liten sånn TNT-blokk opp på toppen der nå. Det jeg håper du har backup på, så. Nei, ikke ass. Nei, for da tåler du til Kristian, det er ikke noe å gjemme på. Kom og se da! Kom og se da! Kom og... Hvor er du her da? TP... Der er den, ok. Jeg må ha på noen flyspeeder. Oi! Det
Oi, her vekst det. Da er Kristian, hvor huset heter han? Nei, fikser jeg nå. Jeg setter opp en PN. Takk, Kristian. Takk. Mitt er det helt vekk. Kjente på svinnet altså, der. Og så var det meint. og man vant det, ikke tenne på, men jeg hadde fingret den og tenne på her. Man vant det, Kristian, men man vant det, men tenne på alt samtidig. Hva går det nå å tenne på forresten? Nei, men du må vant meg. Jeg må ikke se det går. Nei, går ikke an. Ja. Nei, Helge, du må ha på sånn at TNT kan sprenges. Ja, hvordan gjør det? Du må være under havnivå. Det er noe du har hatt på inn på serveren. Nei, jeg har ikke gjort noe. Jeg skal ikke... kommer ikke opp noe. Forvent... nei, det er ikke noe forvent her nå. Er det NPC det? Er det det kanskje, eller? NPC? Det er jo sånne... det er nok plugins, ja. Det er nok noen plugins, nei, jeg tror ikke det. Jeg tror det er kanskje det eneste NPC jeg stilte på, egentlig. Nei, jeg ser ikke noe allow netter, resource spectrum, allow flight, det gjør den online mode, use native transport, true. Method A i Minecraft, eller? Enable query, hva er det for noe? Er det det? Jeg vet ikke hva query er for noe. Jeg kan sette hardcore på false. Og så sette det på easy, sikkert, eller? Ja, easy. Snooper, det er false. Nei, jeg vet ikke. Det er enda ikke artig. Nei, det er... dritkjellig at det ikke går an å tenne på. Jeg vet ikke hva som gjør det heller. Vi kan prøve å restarte serveren enda. Ja, det bruker å være sånn, da. Men det kan være på sånn på grunn av at det ikke er... Det er ikke sånn TNT-allow-command, da.
skal sjekke. Det er noe med den her. Det blir sånn da. Men den kommer ikke opp da. Nei. Det er enda så her. Det er enda så her ass. Det kan være denne blokk-kommandene. Ja, det er den da. Den som er skrudd på i sted. Tror det er den som gjør det. Vent, grief prevent. Vent, nå har jeg funnet noe her. Ja, kanskje henne. Flare of all claims involved? Nei. Der! Claim explosions. Ja. There's no claim here. Helgepetong. Nei. Jeg kan unclaim, ja. Har du tatt bort alt? Det skal være alt, det er ikke noe. Åja, jeg må skrive confirm, ja. Nå skal jeg fjerne alt. For det står når jeg flytter til TNT, så står det at hvis det er over sjølevel, så får jeg ikke lov. Åh, da er det med å ha... Jeg har ikke hatt under sjøen her. Men da sprenger vi ikke over. Ingenting over sjøen sprenges. Ok. Merkelig. Det må jo være noe plug-in-greier. Det går ikke an å skru av og på plug-insa. Jeg kan ta og slå av noen grif-greier. Alt det. Så må jeg slå her. Bootkit. Plug-ins. Det er grif-prevention. Det eneste er denne. Ja. Så jeg ser... Den er neste jeg ser i hvert fall. Jeg er Worldguard, kanskje? Ja. Ta vekk den og den. Og så legger jeg den i den andre mappen her, alt det. Det kan være den. Da må jeg restarte. BRB. Og så må vi inn på Batkit. Og så trykker vi der. Nå skal ikke den pluggen være der da. Eh.
Connecting to the server. Andrea, loada area. Loading area. Connection throttled. Oi. Nå. Oi, nå var jeg survivalig. Å, hjelp. Opp på toppen, da. Går det nå? Nei, jeg er akkurat samme dritten nå, jeg. Ja. Da er det noe dere er stilt på, kanskje? Det var sånn når jeg kom inn nå, første gangen. Ja. Føler deg utfylt. Men det kan være det at buttkin er tatt vekk slik at det ikke eksploderer, slik at det skal spemme TNT hele tiden. Det kan være noe av det. Nei, nå kom det Voldguard-greier her. I love fire. Er den her og den her? Ja. Igjen tatt den vekk. Hva er den vekk her i frem? Åja. Vent litt. Sånn. Prøv å restarte noe. Nå skal den vekk. Jeg har ikke slett den. Jeg hadde bare flyttet den. Da! Da er det ikke rart, vet du. Update, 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 update. Der skal den være loadet inn. Der. Nå begynner det å kjøre. Er du inne? Nå. Settings. Der kom noe. Oi! Du sprengte noe da, ikke jeg? Merkelig. Det er en command, ass. Det må være en command. Ja, men det er jo så mange. Det er noe jeg har gjort her, da. Kira Petru. En jævlig fairy. Kan prøve å gjøre den til trua. Resource pack? Hva er det for noe? Require resource pack. Skjønt. Greit. Sync chunk writes true. Mob griefing. Er det denne? Det kan være den her, da. Oi. Nå fant jeg ut hvordan man fikk det voldet ditt. Oi. Hva?
Så satt den til Falstad. Mogelfing, altså hva den andre, hva var det, hva? TNT Explode. Hva er den andre hans? Firetick. Do Firetick, kanskje den? Fals. Hva er den da? LG. Oi, der. Jeg klikket alt her nå. Hva skjedde nå? Ja, nå funket det. Nei, da kan det. Vi rette med volden ditt nå. Endelig. Faen, jeg sier trengte vann av øksa, nå kan jeg. Oi. Mamma. Lev på kanten. Men dette er på min server, så dette er ikke noe farlig, Bjørnes. Men det legger noe jævlig. Nå kjenner du til å legge i hvert fall. Nå! Det kjører ordentlig, for jeg får ha CPU usage på den her... på den her... X-splitten her, vet du. Hva for fuck er det lenge? Jeg ser ikke en dritt, oi! Jeg ser ikke en dritt der, jeg. Åh, det er TNT overalt! Oi, sant. Det skal screenshotes, ass. Det er sikkert en milliard med TNT. Det er ikke sånn jobb her, da. Snart så hører du knittring i PC-en, eller? Står det halva, ass? Det er en sånn størr. Står det faktisk alle hos dem nå? Nei, huset mitt ble ikke ødelagt. Det er en sted som står igjen, da. Står det huset mitt? Men det er en sted drit. Men du er claim på huset mitt, vet du? Åja. Derfor. Ja, men det er min claim. Det er din claim, det. Jeg er ikke claim en dritt igjen, nå, vet du. Å, fy faen, se alt igjen til den på toppen, da. Vi setter en blokk opp på toppen her nå. Hvor du gjør den? Er den enda lenger opp, eller? Det er bare TP. Vi flyr rundt med øksa her. TP til... Vi ser det. Men jeg fant ikke jeg eksploderte en dritt her nå. Sånn, er man med nå? Det irriterer meg at vi ikke får tent på. Ja. Skjer ingenting. Brenner da. Nei. Ta en og en. Eller kan vi trykke explode? Execute. Går det an? Det funker. Åja, 200 000 blokker have been changed. Oi. Execute run. Hæ? Brush. Kristian er på TP, Kristian. Oi da, han er helt på hånden, ser jeg. Er han det? Han står her, da. Enda noen plass.
Ser ni ikke? Han står her en plass. Her står han. Han er usynlig. Han er sikkert bare i sånn spån. Kikker bare sikkert bare på en. Gud, han er 14 FPS. Er det bra, eller? 160 nå. Jeg driter han borte. Skal legge ned en million blokker nå. Nei. Ja, du får ikke spreng. Du får ikke sprengt en drit. Nei, men artig. Hva står det på peaceful? Nei. På easy mode. Hva har du tenkt på her? Ok, nå er LGT-pete med. Ja. Er du der? Ja. Oi. Hva har du hatt med nå? 1.432.000 bokker har blitt byttet. Nå kommer de snart. De er på vei. De skal komme helt hit. Oi, oi, oi. Oi, nå jobber de. Oi. Det frister helt med meg. Der kom den. Kristian har løft. Oi, oi, oi. Han voldet ditt artig, dette er det ski. Men faen, vi begynner med at det er vanlig. Ja, det blir ikke hver dag. Skal vi se, speed. 1000, sånn. Njo, det flyger dritlag, Max. Skal vi se hva det er høyt i hver dag? Nå fer jeg langt bort. Hvor er du henne? Drit, jeg ser ikke bakken en gang. Faen, jeg kommer ned her da. Åh, fy faen. No. Timed out. Connection lost. Nei! Hva er det? Helge move wrongly. What the fuck? Jeg stod på serveren. Helge move... Helge move wrongly. Fløtta deg litt fan nå. Hva er det som skjedde nå? Da er vi helt ferdig. Det var tjent i overholdt den. Ja. Hva er tjent her nå, du? Jeg lurer på hvorfor det er. Der. Nå. Jeg må fare hjem igjen, da. Hvis jeg går og finner hjem, da. Det er bare tjent i overholdt. Ja, her, i fond. Nei. Men det her nå er bare hul til en til. Det er jo sånn åprom imellom. Går det an å gjøre sånn at det ikke blir det? Fall damage, fire damage. Falls. Hva er denne? Game room. Freeze. Ja, ah, du er sikkert fri damage, du, kanskje? Åh,
Nå? Kom det noe? Ja. Nei, skjedde ikke en dritt. Game Royale. Det må være ett av denne så her. Hva er det som skjedde nå? Jeg har TNT hjemme mitt, det greier. Det er feil. Får ikke brent, ass. Det er et eller annet med, det er et eller annet command vi har gjort, ass. Block output. Alt. Nei. True. Jeg bare fjerner alle plug-ins, jeg. Så ser vi da. Det er rart. Jeg bare restartet serveren min. Ja. Ja. Legg med alle plug-ins. Inn på der. Så nå er det ingen plugins inn på her. Det skal ikke være det i hvert fall. Se om den kommer opp her nå. Loading, loading, loading. Nå er det null plugins inn på her. Det er altså teamchat, men den skal ikke åka seg. Oi! Det legger jeg! Nå funker den! Gjerne! Hehehe, se! Oi, smeller nå. Oi! Jeg vet ikke hvor jeg er i himmelen i. Slash litt. Explodera det. Jeg ser da ingenting, jeg. Jeg vet ikke hvor det er en gang. Nei, ikke heller. Jeg ser ikke en dritt, jeg. Jeg får så drepe meg selv en gang. Tenk på serveren med det. Oi. Ja, det er for serveren her. Begge dere to hadde en strek. Ja, jeg tok på survival. Jeg tenkte jeg skulle spåne til hjemmet mitt der nå, som det er sprengt der. Jeg lurer på hvordan wall-deliten funket i stedet, så det kom noe sånn vatten overalt. Nå, kom, gå og stå sammen den plass der. Ikke tenk på noen som helst. Så la, står vi i lag og så ser. Okay. Nei, hvor er du igjen da? Nå... Jeg er her inne. Så her er vi på dag. Day. Nei. Time, half, day. Vi ser noe her nå.
Det var jævla mørkt her nå. Sånn. Bare fare opp det. Ja, sånn. Nå. Nå ser man. Her. Her ser man. Her kom. Her kan man stå. Her kan man stå. Jeg vet ikke hvor du er. Tipp etter meg. Du er Kristian. Ja, så tenner på. Du kan tenne på. 3, 2, 1. Så Kristian, oi. Oi. Det var litt artig. Det var satisfying å se på. Det er ikke jeg visst å bli noe igjen. Men jeg tror ikke det er mange server som gjør det, altså. Det er for Kristian, det. Bare rykk snart i og dø. Skru ned grafikkestillingen her. Full fart. Sånn og satt i grafikk på fast. Jeg sitter og ser henne. Det er ikke noe legge eller hva, men akkurat nå. Men han jobber, ser jeg. Nå jobber han mer og mer. Det blir bare mer og mer til lenge bortom før. Men det ser jeg at du har hatt... Oi, der forsvant jeg. Men da går jeg inn henne. Ja, jeg er inn henne. Jeg får ikke lov å komme inn en gang. Det er da til. Ja, det forsvant serveren her, så gikk. Ja. Dette var artig, det! Det var kjempeartig. Da restartet igjen. Gud, så artig med det. Kristian har tatt lagt et bilde. Hvor er han? På kunstverk på, i Discorden. Kunstverk? Jeg tror ikke jeg har den, jeg. Jo, hvis du har Minecraft. Du må trykke på denne rollen også, Minecraft. Jeg har gjort det. Minecraft, ja. Hvis du trykker på rollen på rollerommet her nå. Da ser du disse rommene. Jeg har gjort slik at jeg har gjemt rommene da, på grunn av at ikke alle skal få så mye spam. Ja. Så jeg kan bare unfollow hvis du ikke bruker jeg så mye. Skal vi dampe igjen? Skal vi gidde? Vi kan tenke på her borte, kanskje, eller her oppe. Her oppe kan vi gjøre det. Men er det sånn mellomrom inni her? Bare er det tjukt inni her? Det er mellomrom inni her. Det ser litt minus det. Det er ikke fullt opp her inne. Du må fylle alt. Da du ferder skikkelig greia, vet du. Kristian, dampa han allerede, eller? Ja, det kommer opp, Kristian. Det er så veldig vold. Oi. Se med, da. Jeg driver å springe opp på deg. Det smeller bak meg.
Der stopper jeg. Jeg skal ikke skru den ned, antar jeg. Der forsvant det igjen. Serveren forsvant det. Det er en annen, du. Pick screenshots. Pick screenshots, ass. Faen så bra bilder. I så spring og så smell det bak. Jeg fast i Discorden. Stenet over springet. Jeg er ferdig, ass. Jeg er ikke helt ferdig. Jeg er først i serveren. Jeg er først. Nei, jeg spawnet inn igjen. Nei, oppå! Nå tenner dere ikke på, altså. Tente på sjøl, jeg. Oi, faen, nå skjønte jeg. Oi, jævlig! Jeg har ikke gjort en drit, vet du, før dere har tente på. Jeg har ikke gjort en dritt der, jeg. Minus 3-2 milliarder XP. Christian har løft. Jeg hører bare smell i. Ingen enheter funnet. Nå klikker jeg, tror jeg. Han er ikke forsvunnet enda. Stakkars server. Hvis han ikke ble Raspberryen, skulle han håndtert alt det her da? Ja, men jeg skal ha den over på Raspberry. Jeg prøver i morgen. Ja. Vi må teste i morgen. Vi kan prøve i morgen. Da bruker jeg ikke så mye ressurs på PC-en. Server-closed. Jeg ser fortsatt med det. Litt sånn mye sprenging nå. Det er nok så koset seg med å sprenge ting. Ja, det er artig det. Så du bildet i Discorden, ha? Ok. Det er Stian Spring. Jeg ser det. Reason bad word usage. Ja. Nei, nå er jeg inne. Nei, jeg slum på igjen. Nå er det ingenting som sprenger etter moment. Jeg har ikke tann på noe annet. Nei! Åja. Nei, det skjedde ingenting. Jeg ser noe ikke en dritt der, jeg. Eisen. Åh, vattnet! Eisen. Ja, det har drukket meg i. Helt. Oppi faen med edderkoppet. Se her da. Jeg ser ikke en dritt, jeg. Jeg ser ikke en dritt. Jeg tenkte på at jeg hente henne, og så brinner den bare. Ja. Hva er det? Ok. Brennende TNT? Jeg ser det som hva. Nei, han brinner bare. Jeg har ikke pakket pluggen på. Oi, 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 oi. Jeg ser det som. Hva er det? Jeg kan komme hit da. Jeg tror det er en gang, jeg. Her? Jeg står oppe på det lystårnet. Bare tepe hit da. Nei, er det noen?
Glødende saker. Ja, du må ikke stikke av den. Jeg står nå her i, at man har lysskrø. Må ta screenshotsen da. Ja, hva er det? Oi. Faen, jeg skriver den! Faen, jeg skriver den! Oi! Nei, dere. Jeg tok screenshot, men ser den her på stream. Som bang bang nå. Skjønn, det hengs opp, mann. Men meg også. En øl at jeg blir ikke sånn. Litt sånn jeg har lagt nå. Oi. Kan vel snart, det er så mye arbeid på PC-en at den restarten var snart hele PC-en. Så tek fyr da, begynner å lukte brent inn på. Neida, men han er nedslått på 3 GB, så han bruker han ikke mer enn så det synes jeg han skal. Jeg tror Minecraft min klikker. Ja. Han skal ikke bruke mer ressurser enn kan han skrive dop på da, for å... Det var PC-en, altså. Det var alt. Minecraft bare... Njong! Njong! Åh! Sliter du med å komme inn, eller, Kristian? Jeg reportet mitt egen bilde på Discord. Se om jeg fikk bilder av... Jeg bruker bare å gå inn på shaders-mappa, og så går jeg derifra til screenshot. Ta av shaders? Nei. Jo, da kanskje tåler du mer? Ja, kanskje. Se her bildet her da. Jeg fant litt bilder av det. Fatt du bildet? Ja, vent da. Jeg skal bare bytte siden. Da. Ja, nå er jeg spent. Der ser du det. Jeg skal bare prøve å slå av shader-greier, som det hjelper. Ja, jeg skal prøve å skru ned alle settings til sånn drit. Ja, jeg har sett alt på drit. Lysnivå, så setter jeg ned på der. Alt så jævlig så det går. Fem FPS! Skal jeg ha 5 FPS? Nei, da ser du faen ingenting. Jeg er på V-sync, jeg vet ikke hva man kan gjøre. 2 verdibilder. Sånn, og så er jeg av med alt. Og så skal vi slå på buttkitten. Sånn, og så joiner. Faen, nå har jeg skutt alt på så drit som går an. Det går faktisk ikke an på støggere innstillinger nå snart. Skal jeg skrudd ned resolusjonen av etter den sånn verste driten? Ja, nå er det sånn rare resolusjon her når man med. Ja, faen. Å, nå kommer jeg. Ja, ok. Ja, du kom hit. Det er ikke animations engang med meg, i det hele skjermen. Jeg ser ikke veggen engang. Ja, det kan jeg gjøre. Jeg får ikke lov å dele Minecraft. Nei, nei. Er det noen for i lov? Der er det. Den. Jeg tepa til det. Større i ro! Se da! Flammen større i ro! Nei. Well, be warned.
ja, du har på animations, du. Se på delt skjermen min, da. Du vinner ikke engang her nå. Animation, ah, ja, du må slå animation. Hva gjør det, Anne? Video, altså animeringer. Nynorsk, animeringer. I nederst til venstre. Der. Alt, skal alt på av? Ja, det står helt nederst, alt av. Herre, minimalt. Ja, på minimalt, ja. Den. Alt av. Den. Og den. Og den. Og den. Fy faen, 300 FPS, vet du. Jeg hadde 300, ja, der. I 60 FPS! Jeg tror det er på grunn av det her, jeg har på sånn her, jeg vet. Nei, den er, den... Nei, den tar feil. Jo, det blir rett her. Nå er jeg 270 FPS. På 283 FPS nå. 660! 687! Ja, hvor greit det er. Nå er jeg vet ikke. Litt på 300. 600 FPS, det er smidt. Fan, du kommer så. Ja, der kanskje. Av. Sånn. Ja, helge. Skjermen din står på full refresh rate. Ja, hvor er den? Ja, inn på skjermen. Refresh. Ja, du har da 200 nå. Ja, refresh rate, hvor det står den er. Andre, tror jeg. Der. Inn på andre. Nei, ikke animeringer. Andre. Kvalitet. Der, kanskje. Sånn. Nei. Men skjermen din står på rett her. Det er jeg usikker på, men så sjekker jeg. Så står den på 60 hertz, da. Nei, det kan godt hende. Nei, jeg tviler på at du har 60 hertz, skjer. Ja, men den er sikkert feil innstilt. Ja, sofaen er på 60, altså. Jo, det er gitt. Nå må han stille det opp. Nå, han er stilt opp. Hva står på nå, 200? Nei, 144. Ja. Da må vi se meg inn. Skal vi den? Fy faen, så fort det går nå, ja. Ting laster den inn med en gang, så. Ja, ja. Se på den skjermen min, da. Men Kina... Du er noe dritbra FPS, da. I forhold til meg. Skal den ned alt? Ja, men jeg tror ikke jeg skrur ned noe her, sånn. Tror du det så gjerne? Nei, det var skinn på der nå. Skal vi se? Det var et eller annet jeg ikke hadde skrudd ned her nå. Detaljer, kanskje? Ja, så der. Du må gå tilbake dit. Der du nettopp var. Ja, hvor det var nå? Jeg husker det er video i en eller annen plass. Videoinnstillinger. Ytelse. Var det ytelse? Nei, det var den under ytelse. Under. Andre der. Andre, ja. Altså, det er en full skjermoppløsning. Den står på 60, må skru den helt opp. Ja, hvor du ser... der, ja. Den slideren. Der, sånn. Sånn, ja. Nå skal det være smooth. Nå 370... Nei, jeg er 700. Jeg skjønner ikke hvorfor du fær så jævlig mye. Helvete, du fær så... Vær på... Faen, du fær så mye for det. Det er et eller annet jeg skrudd på her nå, altså. Jeg vil ha gjenbelysning der. Det er sikkert der. Kanskje? Du skrudde sikkert absolutt alt det. Shaders dynamisk kvalitet andre. 900 000!
logge inn. Av detaljer, jeg vet. Jeg kan ikke puste. Oi, jeg skrudd ned alt inn. Jeg tror jeg flirte sjela ut av meg selv. Nå fikk jeg vondt. Stilig standard. Alt stoppet av nå. Er det gøy, nå har jeg fått message fra Pontombotten din på Discord. Nei, så gøy. Jeg fær faen ikke mer enn 200-300, yes. Det er noe av innstillingen du har gjort, da. Må jeg være. Nei, jeg må kjøpe en ny PC. Ja, for dårlig PC nå, ass. Bostavlig talt, bra slutning på serveren. Se, Bjørnes, jeg ser. Se nøye nå, Bjørnes. Skjedde ikke noe, eller? Ja, han datt seg ned. Ja, halv på. Sikkert. Hvis du går inn i her nå, så kikker jeg. Oi, sant. Ja, det ramlet ned her. Der, oi, så. Nå skjer det et eller annet. Nei, er det Ender Dragon sin, jeg? Ja, hva? Er det det her, det her... fengselet. Det er rett under her nå. Ja, det er faen er under fengselet. Du er rett under fengselet. Jeg så skiltet. Ja, det må være her. Ja, her. En plass. Ja, her. Her er brygget også. Faen, jeg får ikke tepe dette. Jo. Bare tepe. Hei, der får serveren. Hvorfor? Fy faen meg appet, altså. Herregud. Åh, gud da med Alcatraz. Tenk å ha 1000 Hz skjermen, da. Tenk, du hadde over 1000, det. Ja, tenk hvis jeg hadde en skjerm som var bra og så bra. Faen, du hadde noe mye bedre enn hva med, vet. What the fuck, liksom. Ja, det er overclocking. Det er full guffern. Jeg ikke skjønner noen ting. Du må overclocke rammen nå. Ja, det kan godt hende. Ja, bare overclocke alt SSD og 4 på. Slenge ned par gigabyte gratis. Nei, jeg ser ikke på noe her nå. Det kan være det, se her. Skruer av alt. Skjermen min ser bare ut som en potet. Jeg skal slå alt i nå. Ja, Helge, gå inn på der, der jeg er inn på. Fullscreen. Ja, og så setter den på nederste dritten. Ja, det er sikkert, ja, det, er sikkert, ja, det, er sikkert det jeg som gjør det. Det er det som gjør det. Nei, jeg var på full, sånn fullscreen i. Ja, det sto på fullt med meg. Ja, med meg også. Sett den på nederste. Sånn, gjeldende. Denne? Er ikke denne? Da ble det ditt, prøv. Skal vi se Minecraft her nå? Oi. Se på livestreamen min, det er ikke sånne svarte bare. Oi. Tente på en. Oi. Oi, hører jeg smell. Litt sånn dårlig FPS nå. Du er på 16! Du... Oi, faen hva er smell da? I brann, se her! Det var skikkelig dårlig... Det er sånn Minecraft var før i tiden.
Første gang jeg var sjef kom med sånn sannhet. Ja. Åh, dette er frinskrinne. Stia Burrell on fire. At jeg ikke døver han nå. Står inne til NT-greien med en hoppe. Der er du faen med! Jeg døver han. Jeg døver igjen. Se skåren henne. Hva skjedde nå? Hvor sang jeg i flammene der? Jeg er ikke inne igjen nå. For en server, ass. Å, herregud. Helge, jeg vet ikke hva med her. Du må gå inn på Instagram, så tar du denne FOV-en, så er helt ned på 30. Jeg satt den her, og jeg må prutte ned på 30, sånn. Da blir jeg FPS. FOV? Ok. Ja. Ja, denne er sånn at du kan... Hvor er denne, Anne? Øverst. Nei, ikke der. Nei, tilbake. Der? Nei, tilbake. Ja, der. Det blir sånn, ja. 30. Sett på 30. Sånn, ja. Jeg er så vei. Å, få opp serveren nå. Han er ikke hatt det så artig på drit, henger. Skal vi prøve å ta med røstserver i morgen? Da? Røst? Ja. Det har jeg ikke. Jeg har ikke røst. Nei. Jeg skal gå an der, jeg tror jeg. Koster ikke penger, jeg? Nei, det koster noe penger. Er det gratis? Det er noe gratis å spille på serveren nå. Ja, men det er gratis med å spille, da. Nei, det er ikke gratis. Jeg trodde du kanskje hadde det. Nei, når de kaller spillet sitt for Rust, så... Orsker ikke kjøpe. Se grafikken, mamma. Synsfelt rett opp i drønne. Ja, hallo. Ja, Helge, jeg er bak den. Ja, det er legenden her. Det er norsk legend innen streaming. Og litt under fire nå. Oi, oi sånn. Bata litt her. Legende innen streaming. Ja, hallo, Stilover. Jeg liker å sove på gata. Jeg liker å trinne på sparkesykkel. Det er favorithobben min. Nei, du der var jeg drepte. Hallo. Vil du være med på soverommet og se luksus? Er det ikke hvordan du spåner han? Gamle huset. I gamle huset. Jeg springer så sakte. Prøv å springe i first person. Jeg ser ikke hvor jeg springer den en gang. Nei, du må trykke på F5. Jeg ser ikke hvor jeg går den en gang. Synsfeltet er noe helt fukt. Oi! Oi, sant. You have no bed. Enda på stålen. Nei, jeg må ikke enda på stålen. Du dør meg en gang. Jeg må ikke enda på stålen. Å Gud, orsak jeg legger. Oi. Hallo.
Elegant i norsk streaming her, sitter og venter på min død. En sikker død. Slow og respawn. Det! Minus to. Det jeg lurer på nå, har jeg ikke bukse på seg heller på denne greia, eller? Gjør den fight? Jeg synes han er penis under den, da. Ja, det han bruker å gjøre sånn. Han på seg sånn stramt. Han ser ut som penis. Nei, ta... Helge, går du og ta til en skjorte, da? Ja, det gjør det. Ja, bare gå på innstillingen. Nei, nå skal jeg prøve, da. Legenden i norsk streaming, ja. Jeg er glad folk ikke latt seg i huset her ennå. Hadde vekt hele dritten. Klokka er nå, ett. Lenge må hoppe, tre timer. Er serveren oppe her nå? Nei. Er den oppe? Nei, jeg er inne. Jeg har ikke sprengt noe. Jeg er på døra, sikkert. Oi. Ja, nå. Hva er det gøy her? Kosa meg i hotteben. Ja, skal jeg skru ut av skjorta? Jeg kommer ut da. Hvorfor dør du ikke når du ligger oppe her? Jeg vet ikke. Det er ikke sikkert 10, da. Jeg går ikke an å ta av skjorta på den. Jeg ser på karakteren min, da. Nei. Ser du? Åja, der! Ah! Fremskritt. Nei. Kan du jo fore en skin customization? Faen, du finner det henne. Der, ja. Altså, skru av alt. Nei, jeg gjorde det. Legenden. Gullkjede, det er det på, vet du. Altså, svært gullkjede. Jeg så gullkjede. Så gullkjede. Gutta, gutta. Altså, hår på ryggen. Ja, du, se på skjermen min, da. Det er sånn hår bakpå her. Deilig. Det smeller! Jeg tror Magnus kommer til å bare tenne på, så er serveren egentlig død med en gang. Tenk hvis det kommer inn folk nå. Først jeg kommer inn, det er en digre eksplosjon. Som brenner opp. En kid nylig fått sin ny gaming-pacer. Med en 970-kort. Ja, nei, nå gidder ikke mer, altså. Nå tek må være på noe her. Vi har tatt på normal save, nå. Ikke overlov deg hele PC-en din. Pranker folk på. Nei, jeg skal bare ta en restart. Bytt over til denne greia her nå. Sånn. Guys?
var bara starten. Ja, kan här det? Eller? Du hjälper mig. Det är bara massa rara lyd där. Nej. Oj. Jag skrev upp grafiken igen. Fan, det spånade en. Det spånade rätt under andra världskrig. Du vet, du kommer resa till allt, ja. Tryck på andra. På den. Tryck på andra. Andra. Nej, in på videoinställningar. Där. Andra och så tillbaka till. Sånn. Det tar ju lite tid då. Dast. Ja, sånn. Okej. Okay. Sånn. Där är jag. Spånar i en stan. Spånar med död. Nej, är huset mitt här, okej? Allt är fint. Woho! We are saved. Åh, oh, det var faktiskt lite digg att spela utan shaders, egentligen. Ser TNT'n här, då? Hur? Ja, det är Kristian du synt då. Prova fjärna ett och dritt där nu. Något känns sprängt likaväl så. Du kan säkert fjärna. Jag måste finna ut kastpluggen så jag är säker på att du inte får spränga. Det måste finna ut. Det är en annan pluggen. Det siktar en Vølgaard kanske. Det kan vara den här. Då är inte vits att bruka så mycket TNT där sån egentligen. Ser man här på Vølgaarden. Men det är lite rätt att ha där på grund av att visst det kommer en andra så. Kjem og skal ødelegge, altså. Så jeg ikke sikkert glemt å si hva. Men jeg kan fjerne den her. Sånn, ja. Den skulle lære meg å bruke denne her økesveien, men det var ikke bare... Petter den til litt. Nei, du kan sikkert ta ned hit. Bare ta ned hit. Hvis jeg går ned hit, trykker der. Flyg på andre siden. Og så trykker der. Ja, men i helvete. Ta alt da! Kom nå litt ned. Kjenne lenger ned. Nå skal jeg gå. Ja, men faen. Hvor mye skjer det om du putter inn? Jeg tykker du putter den langt ned, sikkert. Nei, det er bare ned hit. Det er et tak der. Sånn. Nå. Sånn, kan det bare være. Så må vi hjem. Ja, hvor hjem er han da? Hvor er hjem?
Den där, ja. Den där. Ja, nå blir du ikke spectator lenger, når du er tult. Nei. Men hvor skal du være på det fengselet være? Det skal være på den siden som du står på, her borte. Har du blitt døret på feil siden? Ja. Men jeg tenkte at vi kunne lage noe bort her, eller? Ja. Skal jeg lage sånn drit borte her, da? Jeg kan lage til en liten by her borte. Her er noe ganske fint. Her slapp du egentlig å gjøre noe, sånn, ja. Den bare bygger. Den er bare flat ut der du skal ha huset ditt, liksom. Ja. Det fjellet her kan jeg fjerne. Fjellet kan du fjerne. Det kan du fjerne. Det var bare rot. Her borte kan du fjerne. Ja, da fjerner jeg fra her. Og så teper jeg til det. Sånn. Hvor faen du er nå? Ja. Jeg er borte med fengsel igjen. Ja, nå forsvinner fjellet, Helge. Du ser sikkert at du blir fjernet helt borte det. Leisen får ikke sprenge med den. Hør hva noe som helst. Okay. Skal vi se om fjellet forsvinner? Hva er det da? Ja, du ser ikke noen dritt her i brønn. No. Du har hatt sånn million du nå, sikkert, eller? Oi, nå skjer det et eller annet. Oi. Den tok bort halve havet i stedet, tror jeg. Ja. Den tok ikke fjellet, den tok bare ned. Oi, så er det! Men kommer så på fjellet. Kommer så på fjellet. Fjellet flyg. Du kan gå under der. Jeg kan gå under her. Hei! Masse zombier. Masse zombier, da. Skal jeg ha på lys her, da? Ser du noe? Skal jeg ikke ha lys som jeg? Faen er jeg nå. Fast upp lysa. Ja. Tada. Tatt vekk bildet på Discorden. Sikkert tatt vekk. Ja. Da kom det. Helge, nå er det ikke mye fjell, ja. Oi. Ja. Ytter fjell, da. Fengselene. Der, ok. Ikke tatt det, altså. Oi, sen, hva skjer? Da ramler det noe ting fra himmelen. Se edderkoppen. Du sa det var så fint her da. Det er faen meg hulrum på hele driten. Hør det hele nettet nå. Nei, jeg skulle teste hammeren. Ja, men du vet at det går noe andre tilbake enn det.
Ja, ah, er det det? Ja, ah, der! Undo! Kan du tilbake den herde dritten da? Ja! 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 Så undo igjen. Ja. Nei, det er Evin! Og så... Det går sånn. Det, sånn. Det er ikke helt dumt av bullredent grønn. Evin. Ja, da kan jeg jo bare tulle opp med huset dette. Nei, nei! Undo etterpå. Nei! Det er faen meg dyr inni seg fengselighet. Føbel. Jævla gangster. Hvem er det som ser på streamen? Er det noe som ser på? Bjørnis, er du her? Jeg sovna, Bjørnis. Sulten jeg. Ikke lage meg mat. Jeg bare sover. Jeg. Kan du undo et av her, eller? Undo et? Ja, den der gule greia. Jeg skal se noe om jeg klarert her. Fil. Også... Gold. Nei. Ja, ok. Ser du med henne? Stå på andre siden. Men betyr det at ikke han er sånn stå her nå? Sånn? Og så opp og... dit. Og så... Chill. Replace. Nei! Jeg kan gjøre sånne ting. Det er vel. Nei. Heads og harøy. Nå dør noen zombien. Faen. Vent til han dør, da. Ta-da! Ferdig. Jeg vet. Nå er jeg mester av øksa. Mester ofte mester. Helvetes fengsel. Welcome to hell. Welcome. Og så alt fint igjen. Det er vel artig. Går det noen brykken på det, da? Sånn, og så replays. Streamen, tror jeg. Jeg har gøy når vi lagde ny biom. Jeg har hørt det. Biom. Ja. Ja. Biom. Hva heter det for meg? Hva er den gjør da? Og du andre etter tre? Gud, da. Ja.
Så, ja, den natten. Ikke glem å trykke på like-knappen, og så beskrive-knappen. Blopp! Og så trykker vi på avslutt. Ha det!